Heidi av Johanna Spyri. Da Heidi bare ett år gammel, mister hun foreldrene sine om å bli tatt hånd om av sin tante Dete. Men da Heidi fyller fem, flytter hun til farfaren sin, som bor høyt oppe i de sveitsiske alper. Til tross for at denne farfaren en skikkelig einstøing, kommer han og Heidi godt overens, og de to blir fort veldig glad i hverandre. På fjellet har Heidi en bekymringsløs tilværelse. Hun passer geiter sammen med sin venn Peter og lever lykkelig ute i den frie naturen. Men denne lykken skal ikke få vare. Snart trenger verden utenfor seg på for å skille Heidi fra sin farfar og fjellet. Vinteren gikk fort, og enda fortere gikk den lyse, deilige sommeren. En ny vinter nærmet seg slutten, og Heidi var lykkelig som aldri før. Hun gledet seg til våren. Snart skulle den varme sønnavinden komme og feie vekk snøen, og solen skulle få et vell av blå og gule blomster til å titte frem. Da kunne geitene slippes opp i fjellet, og Heidi ville få tilbringe dagene sine sammen med dem og Peter igjen. Heidi gikk nå i sitt åttende år, og hun hadde lært mangt og meget av farfar. Hun stelte geitene så godt som noen, og Svanelill og Veslebjørn løp etter henne lik trofaste hundevalper og hoppet av glede når de hørte stemmen hennes. To ganger i løpet av vinteren hadde Peter kommet med beskjed fra skolelæreren nede i landsbyen om at farfar måtte sende Heidi på skole. Hun var over skolealder og skulle egentlig ha begynt året før. Begge ganger hadde farfar sendt beskjed tilbake og sagt at læreren visste hvor han bodde dersom det var noe han ønsket å si. Men å sende Heidi på skole hadde han ingen planer om. Disse beskjedene hadde Peter pliktoppfyllende overlevert. Så kom marssolen og smeltet snøen i fjellsiden. Snøklokkene tittet frem i hele dalen, og de tre grantrærne bak hytta ristet av seg sine hvite kapper av snø. Heidi løp gledestrålende omkring. Hun sprang fra geitefjøset til hyttedøren for å si til farfar at den grønne flekken under trærne var blitt mye større. Så stormet hun av sted igjen i glede over alt det vårlige. Akkurat da hun hadde hoppet over vanntrauet for tiende gang, holdt hun nesten på å falle nedi av forskrekkelse. Plutselig, rett foran henne, sto en gammel svartkledd herre med et meget alvorlig ansikt. Da han så hvor forskrekket hun ble, smilte han og sa, «Det ingenting å være redd for. Du må være Heidi. Vet du hvor farfaren din er?» «Han sitter inne ved bordet og spikker treskjer», svarte Heidi og åpnet døren for ham. Den svartkledde herren var den gamle presten nede fra landsbyen. Den gang farfar fortsatt bodde i landsbyen, hadde de vært naboer, så de kjente hverandre godt. Presten gikk inn i hytta og bort til farfar, som satt bøyd over arbeidet. «God morgen, nabo», hilste han. Farfar så overrasket opp. Så reiste han seg og svarte, «God morgen, herr prest». Han satte fram en stol og fortsatte, «Vær så god og sitt, dersom du tar til takke med en trestol». Presten satte seg. «Det lenge siden jeg har sett deg, kjære nabo», sa han. «Lenge siden jeg har sett presten også», svarte farfar. «Jeg kommet for å snakke med deg om noe», begynte presten. «Og jeg tror nok du vet hva det er». Han gløttet bort på Heidi, som sto borte ved døren, og fulgte nysgjerrig med. «Gå en tur ut til geitene, du, Heidi», sa farfar. «Ta med litt salt og vent hos dem til jeg kommer». Heidi forsvant med det samme. «Barnet burde ha begynt på skolen allerede for et år siden. Og i hvert fall denne vinteren», sa presten. «Skolelæreren har sendt deg beskjed om det, men du har ikke svart. Hva har du tenkt å gjøre med barnet, kjære nabo?» «Jeg har tenkt å ikke sende henne på skolen», svarte farfar. Presten kikket forbauset på farfar, som satt med armene i kors og et besluttsomt uttrykk i ansiktet. «Så hva har du tenkt at hun skal gjøre i stedet?» spurte han. «Jeg har tenkt at hun skal vokse opp her sammen med geitene og fuglene. Hos dem har hun det bra, og av dem lærer hun ikke noe vondt.» «Men barnet hverken geit eller fugl. Hun et menneskebarn»,
og burde ikke vokse opp uten lærdom. Jeg har kommet hit nå slik at du skal få sommeren til å forberede deg. Dette må bli den siste vinteren hun springer fritt omkring her oppe. Til neste høst er hun nødt til å gå på skolen, og det hver eneste dag. Slik blir det ikke, sa den gamle. Mener du at det ikke er mulig å snakke deg til fornuft? Sa presten. Han begynte å bli litt ergerlig. Du som har reist omkring i verden, du som har sett og lært så mye. Jeg hadde ventet at du var mer klarsynt. Nettopp derfor, svarte farfar. Nå røpet også hans stemme en voksende irritasjon. Mener presten virkelig at jeg skal tvinge et lite barn til å gå flere kilometer ned fjellet i all slags vær, at hun først skal komme opp igjen om kvelden? Har presten kanskje glemt hva som skjedde med hennes mor? Hun gikk i søvne og hadde anfall. Hvis barnet tvinges til å overanstrenge seg, kan det samme skje med henne. Jeg er villig til å forsvare min avgjørelse overfor alle og enhver. Så får vi bare se om noen kan tvinge meg. Du har helt rett, kjære nabo, skyndte presten seg å si. Stemmen hans var vennlig igjen. Jeg skjønner jo at noe sånt er umulig. Samtidig vet jeg at du er svært glad i barnet. Så for hennes skyld bør du gjøre det du burde ha gjort for lenge siden. Kom ned til landsbyen igjen. Bo der sammen med oss andre. Hva slags liv er det du lever her, alene og forbitret på Gud og menneskene? Hvis noe skulle skje her oppe, hvem skal da hjelpe dere? Jeg skjønner ikke at dere ikke fryser ihjel i denne hytta om vinteren, og hvordan barnet holder ut å bo slik, fatter jeg ikke. Barnet har ungt blod i årene og et solid tak over hodet. Jeg kan forsikre presten om at jeg vet hvor man finner ved, og når det er på tide å få den i hus. Han må gjerne ta en titt i vedskjulet. Å flytte ned til landsbyen kommer ikke på tale. Folk der forakter meg, og jeg forakter dem. Det er derfor best for alle at jeg blir hvor jeg er. Nei, det er ikke bra for deg, sa presten alvorlig. Folk i landsbyen har slett ikke så mye imot deg som du tror. Nei, slutt heller fred med Gud. Be om tilgivelse der det er nødvendig. Så skal du få se hvor annerledes folk kommer til å være, og hvor godt du vil trives hos oss. Presten reiste seg. Han rakte farfar hånden og la alvorlig til. Jeg regner med at du er nede i landsbyen igjen innen neste vinter. Da kan vi gjenoppta vårt gode naboskap. Det ville gjøre meg vondt om man måtte bruke tvang. Gi meg nå hånden, og lov at du vil flytte ned til oss igjen. Farfar tok den fremstrakte hånden. Jeg vet nok at presten mener det godt, sa han rolig og bestemt. Men jeg svarer deg det samme nå som jeg alltid vil svare. Jeg vil verken sende barnet på skole eller flytte til landsbyen. Så måtte Gud hjelpe deg, sa presten. Med det forsvant han bedrøvet ut døren og bega seg ned fjellsiden. Man kunne se at farfar var bekymret. Samme ettermiddag, da Heidi som vanlig spurte om de ikke skulle gå ned og besøke Peters bestemor, som alle bare kalte for mormor, svarte han kort, ikke i dag. Resten av kvelden sa han ikke et ord, og neste dag, da Heidi igjen spurte om de skulle dra til mormor, svarte han at de fikk se på det. Men så skjedde det noe igjen. Allerede før de hadde rukket å rydde av middagsbordet, dukket det opp en ny gjest. Denne gangen var det Heidis tante. Tante Dete var pyntet med fjærhatt og en lang kjole som sopte med seg alt som lå på gulvet. Farfar målte tante Dete foraktfullt med øynene og sa ikke et ord. Men Dete lot seg ikke vippe av pinnen så lett. Hun hadde forberedt seg og begynte straks å legge ut om hvor godt Heidi så ut. Ja, så sunn og frisk at Dete nesten ikke kjente henne igjen. Det var tydelig at barnet trivdes og at farfar tok seg godt av henne. Men samtidig som farfar satt og hørte på dette smigret, visste han med seg selv at Dete aldri hadde oppgitt håp om å hente Heidi tilbake igjen til byen. Dag og natt hadde tante Dete grublet over hvor hun skulle få plassert barnet, og det var derfor hun nå var kommet. Det hadde nemlig hendt noe som kunne være til en slik lykke for Heidi at det nesten ikke var til å tro.
noen svært rike slektninger av familien som DT jobbet hos, hadde en datter som var lam I den ene siden og satt I rullestol. Denne piken var deres eneste barn, og hun var svært mye alene. DT hadde en dag overhørt pikens far snakke om hvordan han og hans kone ønsket seg en liten lekekamerat til datteren. Denne lekekameraten kunne ikke være bortskjemt og måtte selvsagt være snill. Da hadde DT straks tenkt på Heidi. Etter at hun hadde fortalt om Heidi og om hvor snill hun var, hadde familien til den syke piken sagt seg villig til å gjøre et forsøk. Og hva alt dette kunne føre til senere, var sannelig ikke godt å vite. For DT mente at når Heidi først hadde flyttet inn der, så... Vel, noe kunne jo skje med det sykelige pikebarnet, og hvis den rike familien følte at de ikke kunne leve uten barn, så ville jo Heidi være... Det utrolige kunne skje at Heidi ble... Hittil hadde farfar latt tante DT få snakke I vei uten at han selv sa noe, men nå avbrøt han henne bryskt. «Du snart ferdig?» spurte han. DT snøftet og kastet med hodet. «Skulle nesten tro at dette var noe dagligdags. Det finnes ikke et menneske I hele distriktet som ikke ville blitt sjeleglad for så gode nyheter som det jeg har kommet med. Gå med nyhetene dine til hvem du måtte ønske. Meg interesserer de ikke.» DT spratt opp fra stolen. «Hvis det sant du vil ha det!» ropte hun forarget. «Da skal du sannelig få høre hva jeg har å si. Barnet nå 8 år, og hun kan ingenting, og du vil heller ikke la henne lære noe. Du vil ikke sende henne til kirken eller på skolen. Hun min eneste søsters barn, og hennes fremtid mitt ansvar. Når det dukker opp en så enestående mulighet som dette, vil bare en som ikke bryr seg om andre mennesker, og som aldri ønsker andre noe godt, la være å gripe den med begge hender. Men jeg har ikke tenkt å gi meg. Jeg har alle I landsbyen på min side. Det finnes ikke et menneske som ikke vil ta mitt parti mot deg. Og går du rettens vei, bør du være forsiktig. Da kan det komme frem et og annet som folk nesten har glemt. Ti stille med deg, tordnet farfar. Øynene hans lynte av sinne. Ta henne med deg, men jeg vil aldri se henne med en slik hatt som du har på hodet, eller høre henne bruke slike ord som du har brukt her I dag. Med det trampet farfar ut av hytta. Du har gjort farfar sint, sa Heidi. De mørke øynene var langt fra vennlige da hun så på dette. Han roer seg nok om litt, sa DT fort. Kom nå, vis meg hvor klærne dine Jeg vil ikke bli med, sa Heidi. For noe tøv, svarte DT. Men så skiftet hun tone og fortsatte halvt overtalende, halvt ergerlig. Du forstår jo ikke ditt eget beste. Du vil få det så godt som du aldri før har drømt om. Hun gikk bort til skapet, fant fram Heidis saker og pakket dem sammen. Kom nå! Her hatten din. Særlig pen den ikke, men den får greie seg. Sett den på så vi kommer oss av sted. Jeg blir ikke med, gjentok Heidi. Vær nå ikke så trassig som en geitebukk. Det vel dem du har lært av. Hør på meg. Du så at farfaren din var sint og hørte hva han sa om at han ikke ville se oss for sine øyne mer. Han vil at du skal bli med meg, og det uklokt å gjøre ham enda sintere. Du aner ikke hvor mye fint du vil få se. Hvis du ikke liker deg, kan du jo bare reise tilbake igjen. Kan jeg reise tilbake med en gang og være hjemme igjen her til kvelden? Hva det for slags tøys? Kom nå, jeg har jo sagt at du kan reise tilbake når du vil. I dag skal vi reise til Mainfield, og tidlig I morgen setter vi oss på toget. Det samme toget vil bringe deg tilbake hit igjen på et blunk, for tog kjører like fort som vinden. DT hadde stukket bylten med klær under den ene armen og tatt Heidi hånden med den andre, og slik vandret de nå ned fjellskråningen. Siden det fortsatt var for tidlig på året til å slippe ut geitene, gikk Peter på skolen I landsbyen. Han skulle egentlig gå hver dag, men det hendte at han tok seg en fridag. Han synes man tross alt fikk mer nytte av å samle ved og kvist enn å lære seg å lese. Ved og kvist holdt den jo I hvert fall varm. Så da DT og Heidi nærmet seg den lille stua der Peter bodde sammen med moren og mormoren,
kom Peter akkurat ruslende rundt hjørnet med en stor bunt tykke hasselkvister over skulderen. Han stoppet da han fikk øye på dem. Så fort de var kommet nærme nok, spurte han, «Hvor skal du, Heidi?» «Jeg skal bare en rask tur til Frankfurt, sammen med tante Dete», svarte Heidi. «Men først vil jeg innom mormor. Hun venter på meg.» «Nei, ikke tale om. Vi allerede sent ute», sa Dete og tok et fast tak i hånden hennes. «Du kan besøke mormor når du kommer tilbake. Nå må vi videre.» Hun dro barnet med seg, redd for at hvis hun slapp, ville Heidi få det for seg at hun ikke hadde lyst til å reise. Peter løp inn i stua og slapp kvisten i gulvet med et så høyt brak at hele huset ristet. Forskrekket reiste mormor seg fra rokken sin. «Hva det som har skjedd?» ropte hun redd. Også moren til Peter, Birgitta, hadde fått seg en støkk. Nå spurte hun rolig. «Hva det med deg, Peter? Hvorfor du så opprørt?» «Fordi hun tar med seg Heidi!» sa Peter. «Hvem da? Hvor tar hun med seg Heidi?» spurte mormor. Nå ble hun enda mer urolig. Hun måtte ha gjettet hva som foregikk, for Birgitta hadde fortalt at hun hadde sett Dete gå oppover til farfar litt tidligere på dagen. Fort reiste den gamle damen seg, og med skjelvende hender åpnet hun vinduet og ropte, «Dete! Dete! Ikke ta barnet fra oss! Ikke ta henne fra oss!» De to som skyndte seg av sted hørte ropet. Dete oppfattet nok ordene også, for hun tok et enda fastere tak i Heidis hånd. Heidi forsøkte å rive seg løs. «Mormor roper på meg! Jeg må høre hva hun vil!» sa hun. Men Dete hadde ikke til hensikt å slippe barnet. Hun beroliget henne så godt hun kunne. «Det var viktig at de skyndte seg», sa hun overtalende. «Ellers ville de komme for sent og kunne ikke reise videre til Frankfurt før neste dag. Heidi skulle få se hvor vidunderlig det var der.» Og det var slett ikke sikkert at hun ville ønske å dra hjem igjen. Men ville hun det, kunne hun gjøre det med det samme. Og da kunne hun ta med noe godt hjem til mormor. Tanken på dette gjorde Heidi så glad at hun straks satt opp farten. «Hva synes du jeg skal ta med?» spurte hun. «Noe virkelig godt», svarte tante Dete. «Slik som myke, ferske rundstykker, det vil hun nok sette pris på. Når man blir så gammel det vanskelig å spise det svarte brødet.» «Ja, det gir hun alltid til Peter. Hun sier det for hardt. Det har jeg sett med mine egne øyne», fortalte Heidi. «Ja, da det best vi skynder oss, for så kommer vi fortere tilbake fra Frankfurt, og jeg rekker kanskje å gi mormor rundstykken allerede i dag.» Og med det satte Heidi i å løpe så fort at Dete nesten ikke klarte å holde følge. Men hun var bare glad til. Nå nærmet de seg landsbyen. Der traff de sikkert kjente som kom til å stille spørsmål og få barnet på andre tanker. Så da de nådde landsbyen, fortsatte hun bare rett frem slik at alle skulle forstå at det var for Heidis skyld at de holdt en slik fart. Og på alle spørsmål og bemerkninger svarte hun bare, «Vi har ikke tid til å stoppe, jeg må skynde meg videre med barnet, for vi har en lang reise foran oss.» «Skal du ta henne med?» spurte noen. «Har hun rømt sin vei fra farfar?» «Nesten rart at hun fortsatt lever.» «Men sannelig hun rød og frisk i kinnene.» Slik lød bemerkningene rundt dem, og Dete var glad da hun hadde lagt landsbyen bak seg. Men fra den dagen av var farfar enda morskere de sjeldne gangene han kom ned fra fjellet. Han hilste ikke på folk når han gikk gjennom landsbyen, bare skrittet i vei med ostesekken på ryggen, den lange vandrestaven i hånden og de buskete øyebrynene trukket sammen. Han så truende ut at mødrene sa til barna sine at de måtte passe seg for farfar. «Ikke gå i veien for han, han kan finne på å gjøre dere noe.» Den gamle mannen tok ikke notis av noen, og fortsatte bare videre ned mot dalen, der han skulle selge ostene sine og kjøpe det lille han trengte av brød og kjøtt. Så fort han var gått videre, flokket folk seg sammen og ble stående og se etter ham. Alle hadde noe å bemerke, enten om hvor folkevond han virket, eller hvor uhøflig han var som ikke engang svarte når noen hilste på han. Og alle var enige om at det var godt at Heidi hadde sluppet unna dette mennesket. De hadde jo selv sett hvordan hun omtrent løp sin vei, som om hun var redd for at han skulle komme etter henne. Bare Peters blinde mormor sa aldri et vondt ord om farfar, og til de som kom til henne med arbeid eller for å hente det ferdige garnet, sa hun at han alltid hadde vært snill mot barnet. Og han hadde brukt mange kvelder på å reparere mormors hus. Hadde det ikke vært for ham, ville det helt sikkert ha ramlet sammen.
Også mye av dette ble gjentatt nede I landsbyen. Men de fleste som hørte det, sa at mormor var blitt gammel og ikke lenger forsto seg på sånt. At hun sikkert hadde misforstått, for ettersom hun var blind, var hun trolig også døv. Farfar kom ikke lenger på besøk til mormor. Og mormor syntes at dagene ble så lange og triste. Det gikk ikke en dag uten at hun mumlet bedrøvet for seg selv. All vår lykke og glede forsvant sin vei med det barnet. Og nå går tiden så sakte. Alt jeg ber om er å få se Heidi en gang til før jeg dør.